Vil du også holde den? Det er 30 000. Ok. Jeg har Martins for å holde. Ok, takk. Du kan få statuetten til tur. Jeg synes det burde være Daniel. Steinsakspapir. Steinsakspapir. Nå? Nei! Jo, ok. Best av tre? Best av tre. Best av en. Jeg tør ikke tenke, så jeg klikker helt. Ok, da tar vi to. Daniel får den, Daniel får den, Daniel. Nei, vi. Vi kan da push-up konkurrensen. Ok. Nei, ja. Det er helt fantastiske filmer. Jeg har sett begge filmene. Helt utrolig. Hadde jeg aldri tenkt det. Hva tenkte dere da de ropte navnet deres opp nå da? Altså, jeg tenkte ikke egentlig, fordi jeg satt der, og så prøvde jeg å se normal ut, men det var ikke det, altså, det var helt sykt. Og så satt jeg der, og så bare sa han liksom... Vi sa før liksom, de ropte opp navnet, ok, greit, vi vet, og kongen Snei eller Bernie to kom til vei, så bare ta helt på ro. Og så bare... Og så var det, altså, vi ble, når han sa liksom, de to råeste gutta her, og da ble vi liksom, de andre er ikke så veldig mye sånn små gutta lenger, så da tenkte jeg at da måtte vi være de gutta. Så da ble vi, ja, vi ble utrolig glad. Hvordan skal dere feire i kveld da? Vi skal ta... Det blir solerik. Ja, solerik. Private jet til Oslo skal vi. Og så skal vi på skolen i morgen. Nei, over i morgen. Over i morgen. Hæ? Vi har vært i Ålesund i dag. Vi kom med privatliv til hit. Så du skoler på mandag? Ja, det er veldig gøy. Et år igjen! Jeg er ferdig heldigvis da.